Teaterpodden tilbake til Drammen Teater og en flunkende ny sesong av Kongen befaler. Og med meg så har jeg den alltid like tindrende og funkrende Olli Wermskog! Jeg synes du gløder litt ekstra selv i dag, ja. Jeg gjør det, det kan du banne på at jeg gjør. Men hvordan har du hatt det siden sist, Olli? Jo, takk som spør. Jeg har hatt det ganske så fint, jeg har benyttet anledningen til å ikke gå med dress, i hvert fall. Har du savnet meg så fælt, du, da? Jeg svarer ja, ja. Det er bare ett svar på det. Ja, er bra. Hva med deg? Hvordan har du hatt det? Jeg har hatt det veldig fint. Har du savnet deg selv? Nei, jeg har ikke savnet meg selv i stor grad, egentlig. Jeg har hatt en god nærhet til meg selv, selv om det går selvfølgelig nedover. Men det skal vi snakke om et annet sted. Det tar vi hos Solveig-kloppen! Skal vi introdusere gjengen? Det skal vi gjøre. Vi skal introdusere gjengen, og det er jo en fantastisk deilig gjeng her. Ikke minst må vi jo introdusere hovedpersonen i dag, som er ingen ringere enn en byste i gull av meg. Og de som da konkurrerer om et livslangt proforma-ekteskap med denne nydelige bysten her, det er Live Nelvik, Espen Eckbo, Martha Leivestad, Kristoffer Olsen og Henriette Steenstrup. Det er litt av en mottagelse, dere høres nesten populære ut. En fin gjeng. Ja, veldig fin gjeng. Espen, jeg har lyst til å spørre deg først. Du slår meg ikke nødvendigvis som først og fremst en konkurransemann, men er det noe der inne som jeg ikke vet om fra før? Nei, jeg tror du har ganske rett. Jeg har en sånn iboende, jeg vil ikke si taperinstinkt, men en iboende evne til å klokke meg inn sånn på en god andre, tredje, fjerde plass. Ja, så hvis du ikke vinner, i de konkurransene du ikke vinner, så er det bevisst. Ja, da er det hensynsfullhet til dere andre. Takk, Espen. Det var jo raust. Veldig raust av deg. Live, vil du si at ditt konkurranseinstinkt overgår ønsket om å bli likt av det norske folk? For du har jo konkurranseinstinkt. Ja, jeg motsatte Espen, jeg har et iboende vinnerinstinkt. Selv i oppgaver jeg ikke har noe forutsetning for å klare. Ja, ok. Da skjønner jeg hvorfor du er med. Martha? Ja? Hvordan vil du at du skal bli husket da folk sitter og mimrer tilbake om denne sesongen her om cirka 100 år? Jeg er jo en veldig rolig og avslappet person, så liksom, kanskje som liksom den klok Martha, og utstrålingen var så chill, så liksom, det er jo kanskje det jeg måler, ja, å utstråle. Muligens. Du utnytter i hvert fall muligheten til å si det nå, for da kan det hende noen tror på deg enda, siden du ikke har begynt. Please. Anyone. Please, tro på meg. Henriette, du er jo godt over middagshøyden. Ja. Hvordan har du tenkt å forsvare seniorenes ære i dette programmet? Folk blir jo veldig gamle nå, så jeg håper at jeg har en stor fanbase der, sånn sett. Absolutt. Og skal virkelig jobbe for å fortelle at seniorene, de gamle er helst, som det sies. Ja, du skal få muligheten til å dø med ditt publikum, det er greit. Kristoffer, du er jo på hjemmebane her i teateret. Du er vel mest kjent for at du har spilt i en av de aller største teatersuksessene noensinne, Book of Mormon, og godt over 300 forestillinger. Men du er kanskje ikke så godt kjent for folk flest der hjemme? Ja, det overrasker meg at jeg er her. Ja, det gjør det, ja. Det perfekte eksempelet fikk jeg allerede da jeg kom hit til Drammen Teater i dag. Og jeg ble møtt av en veldig hyggelig ansatt, som møtte meg med åpne armer og et smil, og sa: «Jøss, er det den nye kokken som har kommet?» Og jeg som er positivt anlagt, jeg tenkte det var jo et artig ord å bruke på en deltaker i Kongen befaler. Så jeg sa jeg er en av kokkene, jeg skal være med å lage søl. Så hun tok meg med da dit jeg tenkte var garderobene, men hun viste meg faktisk inn på kjøkkenet. Det er veldig hyggelig. Vi kan gå i gang med en gang med sesongens aller første oppgave. Som du sa, setter vi i gang med dagens og sesongens første oppgave, som er ta med noe Atle har bestemt oppgaven. Ja, og den du, Atle, synes har løst oppgaven best, får en kanonstart på programmet med 5 poeng, og den som får flest poeng når dette programmet er over, ja, får som de andre sesongene med seg rubb og stubb hjem, og kan beholde det da, så lenge man vil, kanskje livet ut. Ja, kort og, eller langt og godt der, egentlig. Og i dag så har vi litt mer lyst til å bli kjent med dere deltakerne, derfor så har vi en litt mer personlig oppgave. Ja. Ja. I dag så har de fått beskjed om å ta med noe de ikke fortjener. Det ser jo ut som det er en dingsboms i nærheten av Espen der som vi kan avduke med en gang. Espen, du kan få lov å begynne. Hva er det du ikke fortjener? Det er rett og slett en pall! Og jeg... Dette er ikke et ordspill om at jeg ikke fortjener å havne på pallen eller noe sånt, men dette er en pall jeg fikk... jeg bestilte en vare på internett. Ja. Og den skulle komme i posten, og det gjorde den. Og med seg med på kjøpet fikk jeg denne. Jeg har ikke betalt for den. Den sto ikke spesifisert på fakturaen. Den kom som en gratis, et gratis medfølgende produkt. Og jeg føler ikke at jeg kan forsvare å ha den. Jeg får ikke brukt den til det en pall skal brukes til. Jeg vet ikke hva jeg egentlig skal bruke den til. Pluss at jeg aner ikke hva jeg skal gjøre av den, så jeg tok den med hit. I håp om at noen andre vinner dagens program. Du har i hvert fall løst oppgaven. Kristoffer? Ja, hei. Takk for at du kjenner meg igjen. Hva er det? Ja, er det ikke du som er kokken? Jeg har med meg nemlig vitnemålet mitt. Fra det Kongelige Norske Musikkonservatorium, som er en av Norges aller høyeste musikkutdannelser, hvor jeg fikk plass i 2005 etter noen vanvittige opptaksprøver. De tar jo bare inn 2 vokalister per år. Dette året tok de bare inn Frida Ånnevik og meg selv. Men man må gjennom noen opptaksprøver, som sagt, for å komme inn på dette studiet. Og da jeg skulle ta min opptaksprøve, så hadde jeg lite eller ingen peil på musikkteori. Men jeg hadde en eksamensvakt, som var en gammel fiolinist, som hadde veldig mye kunnskap om musikk, men veldig få venner. Så da gjorde vi en lokal avtale at han ga meg alle svarene på testen, mot at jeg tok en øl med han etter at vi var ferdige. Så jeg har rett og slett juksa meg inn på Musikkonservatoriet, og fått masse stipendpenger fra staten. De kan bli trukket tilbake, du vet. Som sagt, jeg har aldri vært... Jeg har ikke vært så mye på TV før, så jeg vet ikke... Du, dette er fantastisk, Kristoffer. Tusen takk, Atle. Ja, absolutt. Henriette Steenstrup. Ja, nå... Hva er det du ikke fortjener? Jeg føler at det er mye bra her, så jeg gruer meg litt. Jeg har med et kort... hvor det står, kjære Henriette, gratulerer med baby. Det er et gammelt kort, altså. For jeg har ikke baby. Nei, nettopp. Nå. Kos deg i permisjon, blant annet med dette livstidsabonnementet på TV2 Sumo. Stor klem fra Andreas og programavdelingen. Ja. Dette fikk jeg da jeg fikk barn, i gave av TV2. Og så etter 1 år, så virket det ikke lenger. Og da sendte jeg en mail til serviceavdelingen i TV2 og sa, hei, jeg fikk livstidsabonnement på TV2. Kan dere fikse det, for det virker ikke nå. Og da fikk jeg et svar fra kundeservice, og det så sånn her ut. Så vidt jeg kan se, fikk du et Sumo-gul årsabonnement. Henriette, send. Jeg vet, jeg har brukernavnet mitt da. Jeg vet ikke hvem Hatlevik er. Dersom du tror at han kan ordne et nytt gavekort til deg, så må du i så fall ta det på han. Vi deler ikke ut gratis gavekort i hytt og kone. Vennlig hilsen, Øyvind. Så Øyvind synes hvertfall ikke jeg har fortjent det da. Det er tung tilbakemelding å få. Veldig, veldig tungt. Øyvind hatet meg. Ja, deilig. Martha, hva har du med som du ikke fortjener? Ja, jeg legger ned den, jeg har med meg humorprisen. Liv, skal vi bare ta med oss kriser? La noen jenter få forklare seg ferdig her. Humorprisen 2020/2021. Årets morsomste på TV. Den har jeg med meg. Og jeg har tenkt at jeg synes ikke at jeg fortjener bare en. jeg utførte denne oppgaven. Jeg synes det er helt ryddig. Men bra, bra løst. Fint det. Da mangler vi jo bare deg, Live. Herlig, Tasso. Deilig å være her. Ja, herlig, Live. Nå er du spent, tenker jeg. Nå er vi spent. Jeg har tatt med denne. Som... For sier dere ikke sånn... Åh... Ja... Den har jeg... Jeg vil jo vite om du har laget den selv. Du skjønner jo at det er et av barna mine som har laget den. Min mellomste. Hun har kommet hjem med denne til meg. Det er en papptallerken. Eller en fisk, skal det visst nok være. Jeg fortjener ikke den. Syns jeg ikke. Nei. Jeg fortjener bedre. Hvis jeg skal oppsummere alt jeg har gitt dem, så er det, vi snakker, det er verdier for mye, altså, Atle. Ja. Det er liksom sykler, og da mener jeg sparke, balanse og med støttehjul, og uten. Det er våtdrakter, airtrack til hagen, altså liksom you name it. Så får jeg den her tilbake! Hva er dette? Kjenner du meg ikke, eller? Hva er det mamma vil ha? Hva interesserer mamma seg for? Ikke dette! Nei, det er ikke det. Er det noen som vil ha det? Personlig. Du kan jo begynne å tenke på noen poeng, da. Jeg skal begynne å tenke på noen poeng, jeg er villig til å være... Bare for at Espen skal være helt skråsikker på at den ikke får med den pallen hjem, så skal du få 1 poeng. Oi! Takk. Og 1 poeng er minst, bare sånn at du vet. Ja, jeg skjønner. Det var en lett... Så det er bare for å avhjelpe deg med den pallen din. Og så skal du få 2 poeng, Live. Og det er veldig godt betalt. Synes jeg absolutt. Og det er enda bedre betalt for deg, faktisk, Henriette, for du får 3 poeng for det abonnementet. Ja, takk. Og da gjenstår det egentlig bare en fra Stord og en kokk. Nei, men det er vel ingen tvil om at kokken stikker av med 5 poeng i den første oppgaven. Du, Olli, jeg har tenkt på en liten ting, og det er det ikke sånn at livet har blitt litt for enkelt for folk nå? Man må liksom ikke prestere noe som helst lenger. Folk får bare servert maten, slipper å gå ut på jakt og jakte seg et måltid. Jeg vil gjerne se urinstinktet nå hos disse deltakerne mens de jakter. Ja, vi er jo midt i jaktsesongen, vi, for melbataost. For et Disney-øyeblikk. Hæ? Spis melbataosten, raskeste vinner. Tiden starter nå. Men jeg kan jo ikke spise den nå. Ja, men hvordan skal jeg nå den da? Løft meg. Er det meningen at jeg skal hente en hagle og skyte med? Kanskje det er noe å skyte med? Vent da. Vent da. Jeg går og ser. Ja, er det en oppgave i dette programmet som er selvforklarende, så er det kanskje denne her. Toasten skal spises, og det raskest mulig. Atle, gleder du deg? Ja. Bra. Ja, men da kan vi jo starte med alle da. Ja, ikke Martha, vel? Nei, ikke Martha. Alle unntatt henne. Ja. Fader! Nei, fy faen! Jeg var jo så langt unna å bare hoppe etter den. Du hoppet etter den? Ja. Dette er jo så idiotisk. Nei. Hva er det her for noe? Sorry, nå ble jeg dritirritert. Hva slags dustoppgave er det her, da? Den er jo lagd for folk som er... 3 meter høye. Motorbeins! Jeg er sur, jeg nå. Sura, ja. Ja, det ble dritsura. Ja. Kan jeg ødelegge dronen? Kan jeg ødelegge dronen? Kan jeg fange den med den, liksom? Fordi jeg gikk på rytmisk sportsgymnastikk. Spis melbatoasten. Raskeste vinner. Tiden starter nå. Kanskje jeg må gjøre sånn som jeg gjorde i gamle dager. Ja! Ja! sånn RS. Ja. Jeg gjorde jo sånn her, og så bare... Melba Tonst. Det er en elendig start på dagen. Ok. Se der, vet du. Prøver det. Se der, vet du. Nei, det er fortsatt... Så rett ved. Nei, det er så lite rett ved. Åh! Åh, nå er jeg så sur, altså. Nei. Nei, dette går jo ikke, ikke sant? Ja, det var nesten. Har denne sånn affeksjonsverdi for deg? Nei. Nei. Det var for lavt. Så jeg kaster en sånn? Ja. Ja da! Oi! Jævel! Det var nydelig, da. Hva var strevet? Liksom få strøm. Var det det som skjedde? Mm. Yes, Alkersten har jo flaks så. Mm. Nå er jeg dritsur på meg selv. Lytt på deg, jo. Ha det bra. Ha det. Ja. Henriette. Ja, dette er så sur jeg håper at det er i løpet av disse tidsprøvene. Det var ikke en oppgave som var for deg akkurat? Virkelig ikke. Jeg måtte vente til batteriet gikk ut. Det var det du måtte. Og så påstår du egentlig at du hadde veldig flaks med at plutselig dronen kom ned. Ja, det er det. Jeg tror først. Det var jo fordi den gikk tom for strøm. Ja, det var det. Ja. Ja, dette begynner dårlig for meg. Ja, det gjør det. Ja. Jeg kan også si at alle dronene dere fikk hadde samme liksom, batterimengde. Ja. Så det var... Det er jeg usikker på, men ok. Det er greit. Ja. Kristoffer? Ja, som kokk så har jeg jo blitt vant til å håndtere matvarer ganske kjapt. Ja. Men det er veldig godt gjort. Jeg tror du trenger ikke noe særlig mer tilbakemelding på den. Det kan ikke løses stort bedre. Ja. Men vi har noen igjen da. Ja, absolutt. Vi har ikke noen, men vi har én. Det er én igjen. Ja, det er jo noen det også. Det er Martha. Skal vi se hva hun kan... Var det vannmangel i Oslo? Var det dit den rakk? Fuck! Nå mister jeg mot, ass. Han er jo for høyt oppe. Tida går. Ja, jeg vet at tida går. Er han fortsatt i lufta, eller har han suttet seg ned? Neida, det er fortsatt strøm. Han er fortsatt i lufta. Fortsatt strøm på han. Du må flytte deg nå, Olli. Nå kan du få en ballekulo. En kul... Du kan bli truffet. Ja. Spiser du kjeksen? Ja, men jeg spiser fra. Spis fra. Jeg spiser fra. Ja. Ok, takk for meg, takk for deg. Ha det. Det var en stygg opplevelse, altså. Det var verdt det, når du vet at du antagelig ender opp med 1 poeng. Men vi kan jo se hva poenget ble. Ja, vi har jo noen tidligere her da. Ja, fasiten her, skal vi se. Jeg er enig, det var ikke så lurt. Det ble på 11 minutter og 49 sekunder. Det er nederst, Martha. Så er det da Henriette, 11.20. Live, 4.55. Det holdt i en tredje. Espen var faktisk kjappere enn det. På 3.30, og Kristoffer brukte 11 sekunder. Så da har vi jo de poengene her, og totalt i dag så kan vi jo se at det ser sånn her ut. Ja, det har vært en pangstart med full score, Kristoffer, allerede fra start. Olli, når du skal vise den beste versjonen av deg selv på fest, hva gjør du da? På fest? På fest, ja. Dra fram et raft partytriks. Et raft partytriks. Et kultøp. Kan jeg få se det kule partytrikset ditt? Det er ikke så gærent. Nei, det er ikke dårlig. Det er ikke så gærent. Se her. Ja. Ta med begge hendene. Ja da. Det blir fort nok. Ja, jo, ja. Ja, det gjør det. Drar det ikke frem så ofte. Ikke det så ofte. Vi gjør det mer, Olli. Vi blir så keen på deg. Ja, du virker som en veldig festlig type å være på fest med deg, Olli. Det skal sies. Skal vi se om deltakerne er det samme? Ja. Hei, hei. Hei, hei. Å, det var fin. Å, det er så tullete. Jeg håper det er laget en fest. Det er jeg god på. Det føler jeg faktisk. Her er vi i gang. Vis frem ditt beste partytriks. Partytrikset Atle liker best vinner. Hvis jeg skal vise et partytriks, så trenger jeg noe å drikke fra. Skal jeg hente? Ja, deltakerne skal altså rett og slett vise deg, og dere der hjemme, sitt aller beste partytriks. Og det trikset du liker best, ja, det vinner da. Ja, det gleder jeg meg til. Ikke bare er det mulig å få 5 poeng her, det er også mulig å komme et såpass fett partytriks at dere kan bli invitert til bursdagen, men si. I wanna come. Vi må videre. Her er det ganske mye som står på spill da. La oss ta en titt på party-Espen, party-Henriette, party-Livet og party-Martha. Ja. Party, jeg er jo så lite på party, så er det forskjell på triks og party-triks? Party-triks? Det er det eneste partytrikset jeg har. Ja, ikke sant? Jeg kunne jo begynt å stoppe alle fire og puttet noe opp i stjerten og fått rundt og gjort sånn, men så, jeg er ikke den typen. Jeg er mer sånn hyggelig onkel på første juledag som gjør det. Hvor ble det av det? Nei, se øyet ditt da, Olli. Nei, men i all verden er det som er ute. Se, der var den. Sånn ble jeg å starte. Starter da, og så gjør jeg sånn. Å nei, nå blir jeg Wenche Myhre! Så tar jeg folk i ansiktet, for de synes det er så ekkelt. Og så gjør jeg sånn. Og så kan jeg gjøre dette her med den ene. Så den knakker, skjønner du, i 9. klasse, og fikser andre. Altså, dette er jo ikke partytriks, Martha. Dette er freakshow. Ja, det er fordi at jeg knakk tommelen min i 9. klasse, og så var det mye styr med å knekke. Ja. Og så hila jo den da, og så knakk jeg den rett etterpå. Og da sa jeg ikke til noen, så han har bare... Så mitt problem er da, når jeg peker på folk, så peker jeg alltid på feil. Du! Nei, dette er ikke sant. Nå må jeg bruke 9 program på å glemme at dette har skjedd. Å, herlighet. Henriette, det du gjør, altså... Det er langt under pari. Labben i kjeften. Det kunne jo vært imponerende på ganske mange, men på deg er det jo ikke det noe imponerende i det hele tatt. Jo, men med det nebbet der, det er jo... Jeg tenker, hadde du hatt begge hendene, så kanskje... Men... Jeg har ikke tenkt sånn på det. Nei, men det har alle vi andre. Men vi har ikke delt ut poeng enda. Neida, vi har jo en igjen. Du får sette alle før du bestemmer det. Selvfølgelig. Skal vi ta en titt på Kristoffer? Ja, da. Det gjør vi. Her kommer mitt partytriks. Ja, ja, ja. Herregud for en fest. Ja, ja. Bomski! Ja? Du vet hvorfor vi feirer i dag, Olli? Nei. Det er flaggdag. Å ja. Jeg er tom i glasset, jeg skulle hatt et sted å sette det fra meg. Sett det på flaggstangen da vel. Ok, takk for at du kom, Olli. Ja, da snakkes vi. Takk for i år. Vi vifter flagget for deg. Har du øvd lenge for å bli så myk? For lenge. For lenge? Ja. Ikke be meg om å gjøre det på andre siden, ikke be meg om å gjøre det med noen andre kroppsdeler. Det er kun det beinet og kun den veien. Men det vekker litt åtgaum, det gjør det. Så det skal ha for det. Ja, det var imponerende. Jeg tenker at vi er klare for å få delt ut noen... Skal vi begynne nede hos Espen Eckbo da? Nei, fys! Jo, nei, men jeg må beklage så mye altså, men det blir bare ett poeng på det trylletrikset der. Det kunne funket i barnehagen. Ja. Det kunne det gjort, jeg skal ikke ta fra deg den. Den rette 2 poeng. Ja, rett og slett. Neste år, 1 hånd til. Da kanskje. Live, 3 poeng. Jeg prøvde å gjøre meg usynlig. Nei, ikke fordi det var bra, bare fordi de var enda dårligere. Det var veldig, veldig irriterende. Kristoffer, du får faktisk 4 poeng for det. Det betyr at Martha får 5 poeng for trykkslovet sitt. Olli, neste oppgave er du grei? Jeg er grei. Neste oppgave, Atle. Få Olli til å bruke lengst tid fra A til B. Du kan ikke ødelegge, flytte eller røre bokstavene. Eller Olli. Olli starter sin vandring om 30 minutter. Men jeg vet ikke hva hverken A eller B er. Det er 2 bokstaver. Ja. Ja, hadde det bare vært noen bokstaver her? Bokstavene? Hva ser du til? Bokstaver. Bokstaven A? Ja, der er B-en! Ok. Det begynte så bra. Finner A da! Ja, der er A! Der er A. Ja, oppgaven er altså at de skal få meg til å bruke lengst tid fra A til B. Ja, det var vanskelig å forutse at det vanskelig skulle være å finne de bokstavene. Da setter jo oss litt i dårlig lys her. Ja, det er jo utskårende bokstaver dette her i 2 meters høyde. Ja, det er jo forsvære. Du, Henriette, du er veldig glad når du ser den B-en som er 0,5 kilometer unna. Som står rett bak A-en, som er rett foran ansiktet på deg. Ja. Dette kommer til å bli en lang sesong. Lang og kjedelig. Ja, det kan bli vondt for flere enn deg, dette her. Nei, men jeg er imponert. Hvordan skal det gå med selve oppgaven da? Nei, vi får se da, vi kan bare sette i gang. Vi kan begynne med Henriette da. Ja, vi gjør det. Og slenge på Kristoffer også. Her kommer de. Ja. Det aller første, tenker jeg naturlig, er at vi låser og satser på at Olli ikke har nøkkel. Lengst, ja, hvis han både har blindfold og veier 900 kilo, da er vi jo her til morgen. For å gjøre det litt ekstra morsomt, så kan vi jo guide den på en liten sånn omvei, altså flytte løypa litt. Sånn, ja. Du vil jo hjem i dag, du også. Ja. Men vi får se da. Sånn, og så må du ta med deg de dekkene. Lurer på om du har tilgang til huset? Jeg kommer til huset, ja. Du har tilgang til huset? Ja. Med nøkkel? Ja. Burde ha spurt tidligere. 3, 2, 1, og der. Fri vilje, det tok ikke jeg med. Det vi må håpe på nå er at Olli er såpass høflig og følger instruksene. At du følger de reglene som andre legger også. Ja. Tror ikke du? Følge pilene, eller? Nei, jeg følger bare løypa, ja. Du følger bare løypa, ja. Men løypa, jeg har jo lagt en annen løype for deg. Det er jo en drittoppgave. Ja, Henriette Kristoffer, er det noe dere har lyst til å si? Altså, jeg vil bare si tusen takk for meg. Ja, ja. Ja. Nei, men jeg tenkte jeg skulle få Olli til å bli, at han skulle bli seig, at han skulle ha mye vekt på seg. Ja. Ja, men jeg visste ikke at han hadde fri vilje. Nei. Men ikke for å hoppe ned i ditt mørke hull, Henriette, men da jeg så at du blindfoldet Olli og tok på en dekk, så synes jeg det virket helt genialt. Ja, nei, jeg kan jo si med en gang, altså, det var jo om å gjøre å få meg til å bruke lengst mulig tid, da. Ja. Henriette, du fikk meg til å bruke 1 minutt. Kristoffer, 1 minutt og 14 sekunder. Ja! Ja. Ja. Så det kan jo hende at det er mulig å slå. Vi får se. Ja. Her er Martha og Live. Nå er jeg god her. Hvordan er total hindring? Livet tror jeg liksom gjør litt sånn som meg. Kaotisk. Skal den ikke bare skru, da? Er den på feil vei eller noe? Faen! Planen min nå er jo slett å lure Olli, og på en måte bare fekte litt sånn, nei, jeg vet ikke hvordan det er, og så går han inn her, så bare, fuck! Åh, det gleder jeg meg til. Ok, nå er jeg klar. Jeg er klar, er du? Veldig. 3, 2, 1, der. Lykke til, Olli! Takk skal du ha. Men hva mener du? Nei! Hei, hvor det går? Nei! Jeg glemte å skru på! Å nei, Olli, ikke... Leter etter verktøy for å komme seg ut. Shit, jeg er nervøs. Jeg er helt... Det er som vi har en seriemorder i helene. Åh. Hui! Nei, han sitter fortsatt fast. Olli, det der er antikke greier. Helskottes. Nei! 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 Ja. Live, det var ikke så veldig dumt tenkt dette her med å være litt sånn hjelpeløs kvinne, og så sperre han inne. Det virket som det lå lett for deg, på en måte. Ja, men altså, hadde jeg vært en bedre snekker, da hadde du sittet fast ennålig. Ja. Ja. Det var fordi jeg var bedre i håndarbeid, at det der ikke gikk bedre. Men prøvde du å spikre inn en skrue? Var det det? Jeg mener at hun gjorde det. Ja, det, det tror jeg ikke. Da tror jeg du har sett feil, Espen. Ja. Men vi har igjen noen. Ja, vi får se da. Her er Espen. Jeg har god følelse. Jeg er jo hundeeier, så jeg vet jo hvordan jeg får kontroll på Olli. Olli er jo egentlig et hundenavn, er det ikke det? Olli? Olli, kom her! Olli! Ta med litt grann strips, så han ikke får av seg det halsbåndet. Bra, Olli. Vi får på dette her. Flink, Olli. Sånn. 3, 2, 1. Kom, så går vi tur. Kom, skal vi gå tur? Kom, Olli. Herre. Olli, nei. Kom her. Kom. Kom. Nei. Olli. Kom. Fot. Kom. På plass. Olli. Nei, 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 nei. Olli. Nei. Kom her. Sånn. Ok. Du får ikke til det, vet du. Det er masse knuter og... Ja, det er ikke det. Ja. Jeg stikker. Ser du den ben der oppe? Nå kan du gå opp der. Kan løpe opp der. Løp. Alle, alle. Vær så god. Bra. Bra, Olli! Fint er du. Det var veldig, veldig, veldig deilig å se at også andre kan få skikk på guttungen. Ja, jeg har jo mye bedre kustus på Olli enn på min egen hund. Ja, det var det. Ja. Så man var stram til å begynne med der. Ja. Hvordan føles det, Bisken? Hva sier du? Først og fremst voff, da. Voff, ja. Men deretter skal du få resultater, ja, hvis du vil ha det. Jeg vil gjerne ha resultater. Det var da Henriette vet vi nederst med 1 minutt og Kristoffer 1:14. Martha, 3 minutter og 29 sekunder. Live, 4 minutter og 20 sekunder. Espen, 45 minutter. Ja. Og det vil jo si at vi totalt i dag får langt. Oi, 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 det er pokker meg. Nå er det ikke jevnt lenger. Kristoffer, du er altså helt opp i tetskiktet. Henriette, nå sliter du. Ja, dette synes jeg er helt forferdelig. Jeg lov å trekke seg fra dette. Det er et sprang opp der nå, men det er ikke over. Det er ikke over. Det er fortsatt en oppgave igjen, og det vet vi. Den skal som alltid skje her i studio. Kom dere opp på scenen. På scenen, og vi skal altså inn i nostalgiens verden. Det dere skal gjøre nå, er at dere skal tegne en smilende hest. Dere skal signere med navn og alder. Men dere skal tegne opp, ned og speilvendt. Fordi det skal legges på overheaden etterpå. Ikke sant? Og så blir det opp til Atte da, å bedømme hvilken han liker best og hvilken som er mest presis etterpå. Og dere får nøyaktig 53 sekunder. Vi begynner om 3. Hva skal vi tegne igjen? En smilende hest. Navnet ditt. Alder. 2, 1. Ja. Har du noe taktikk, Live? Altid. Ja. Nei. Taktikken er lyd. Tida går! Nei. Ja da. Nei. Det har gått 20 sekunder. 33 igjen. Nei. Jukser du, Espen? På ingen måte. På ingen måte. Opp ned hest. Ja, det er ja, ja. 13 sekunder igjen. Okay. Er det om vi er først ferdig, eller bare? Nei. Nei, så vi kan gjøre seg flid. Det går ikke an å viske på tusj. 3, 2, 1. Der, legg fra dere tusjer. Flott. Nydelig jobba. Skal vi se. Bra. Vi tar og samler det inn. Lurer på om vi begynner med Henriette. Å nei, det er dårlig tegn. Der. Ja. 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 Det er så gærent med det. Nei, det er jo ikke krise. Bortsett fra at alderen min er litt rar. Ja. Det står jo ikke 64 der, det er riktig det. Den smiler jo. Hvor er smilet? Så det er en smilende hest? Yes. Smilende hest, ja. Ja, det er jo her. Det er, ikke sant? Den er litt... Et rolig smil. Det er et dempet smil. Jeg har sett surere hest. Jeg har sett surere hest, ja. Nei, men vi går videre. Vi trenger ikke å kan oppsummere senere. Se her. Kristoffer. 85. 85, ja. Ja. Født i 85. Født i 85. Mental alder er også alder. Ja. Så ser vel i prinsippet hesten sur ut. Ja. Ja. Men det er en rockehest, så det er kult. Omhendovermunn på den. Jeg tror jeg feller her totalt, jeg altså. Her, Marthas 8. Ja, men se... Hesten har på seg sokker. Tassler rundt. Det har den, men det er ikke... Jeg er relativt imponert, altså. Ja? Ja. Jeg hadde ikke troa på noen av det. Det er jo en katt, men... Vi får se deg, Espen, om du er noe bedre. Her er deg. Nei, du... Det er et vilsvin. Du holder den opp med det. Jeg må ha lagt den feil vei. Jeg har lagt den feil vei. Du må... Har jeg lagt den feil? Ja, se på navnet. Ok, du ba om en smilende hest opp ned, og jeg har tegnet en smilende hest opp ned. Det er sant. Og alderen min er noe og 40. Ja. Det her, ja. Hæ? Dette er vel en maur, er det det? Hæ? Evil 89. Unnskyld, men det verste med at dere ler er at jeg har gjort så godt jeg kan. Ja. Dette er da dama som gjorde narr av barnets julegave. Ja, vi må oppsummere dette nede på plassene. Ja. Sånn gikk det. Skal vi få opp tegningen? Jeg tar en liten titt på dem. Jeg har jo selvfølgelig fått en... gjort meg opp en mening. Det er vel liten tvil her, Liv, om at du havner sist med dette forsøket, for det var jo et forsøk, tross alt. Men Espen sin er jo, han er jo på hodet. Espen har misforstått oppgaven og trukket det fra og sånt, men han med basis i det har gjort en bedre jobb. Men han kommer på nest siste. Han kommer på nest siste. Det er ingen tvil om. Henriette, du får 3 poeng for din. Det blir 4 poeng til deg for denne, Kristoffer, og da skjønner alle 5 poeng til Martha! Og da kan vi se på stillingen etter denne, og så skal vi se på totalstillingen, og vinneren i dagens program er... Det er Kristoffer som vinner! Kom opp og kos deg og lek med alle disse fantastiske fremmede som ingen har fortjent. Det var vinnerne fra dagens aller første program. Det er ikke så lenge til å være tilbake. Litt av uken så er vi der. Tusen takk for i dag! Og nå blir din oppgave å klikke her og se hele episoden inne på Discovery+. Tiden starter nå! Skal jeg peke på klikkeknappen? Ja, hvor er den? Her? Klikk her. Og nå blir din oppgave å klikke her.